Omvänd statistik. Appendix B. Kombinatorik. Vi ska här se på i denna videon summeregeln i kombinatorik och se på den speciella summeregeln och den generella summeregeln. Låt oss starta med ett exempel om antal möjliga val. Og se på situasjonen der vi skal bestille enten pizza eller en burger. Så vi antar videre at det er 7 pizzabutikker og 5 burgerbutikker. Og vi antar videre at alle butikkene er forskjellige. Hvor mange steder kan du velge å spise på? Svar. Jo, siden det er 7 pizzabutikker og 5 burgersjapper, og alle er forskjellige, så er det bare å summere disse. Nemlig 7 av den der og 5 av denne, så vi har 12 muligheter når det gjelder valg av spisested. 12 valg. Kommentar. Og eksempelet med pizza og burger. Det er et enkelt telleeksempel, men det er noen farer som lurer rundt hjørnet likevel. Og vi skal prøve å formalisere dette her nå, for å se hvordan vi kan unngå å gå i de fallgruvene som er i sånne tellesituasjoner. Viktig å huske på at det er forskjellige pizza- og burgersjapper. Og det forskjellige her er veldig viktig, som vi nå skal se i denne videoen. Med forskjellige valg så er det viktig at vi formaliserer denne telleregelen for å greie å unngå å ramle i de fallgruvene som vi har nevnt i disse situasjonene. Aller først, vi prøver å få en intuitiv formulering slik at det ikke bare er slik at det også stemmer med magefølelsen og intuisjon i tillegg til at vi har den matematiske formuleringen. Så hvis vi har da butikk A, og vi har K antall valg der, helt separat så har vi da for butikk B, eller situasjon B om du vil, så har vi Nils antall valg. Antall muligheter der vi har A eller B, så har vi union, eller union om du vil. Så ser vi at antall valg vi har da er Nils pluss Kristian, altså summen av dem. Og for å understreke det jeg har sagt flere ganger, at situasjon A og situasjon B er forskjellige. De har ikke noe overlappende element. Det skal vi komme tilbake til. Så når de er forskjellige, så er det bare å summere dem rett opp og ned, sånn som vi nå har gjort. Så la oss da prøve å oppsummere denne læresetningen i summeregelen i kombinatorikk, som er altså den spesielle summeregelen som vi nå ser på. Den spesielle, den sier at når vi har A og B er to disjunkte mengder, det vil si at overlappen mellom dem er den tomme mengde, og det her forutsetningen ligger, og det her som gjør at vi kaller det den spesielle, den gjelder hvis og bare hvis under spesielle forutsetninger. Og hvis A og B er forskjellige, eller sagt på en annen måte, hvis mengden A og snittet mellom A og B er en tomme mengde, altså at de ikke har noen felles elementer, da gjelder det at kardinaliteten til A eller B er bare kardinaliteten til A pluss kardinaliteten til B. Altså vi kan bare ta en ren summasjon når vi har her eller om du vil, union av to mengder. Denne summeregelen her, den spesielle, den gjelder altså når det er snittet mellom A og B, er den tomme mengde. Disjunkt. Det er altså ingen felles elementer i A og B. Disjunkt. Det er altså elementene i mengden er forskjellige. La oss ta et eksempel på det i forbindelse med å flytte brikker i sjakkspillet. Vi skal flytte brikken sammen, altså vi skal flytte den brikken her, og flytte den derifra og dit nå, slik at dette blir sluttposisjon til sjakkbrikken. Du kan kun flytte et steg opp eller et steg til høyre. Altså et steg opp eller et steg til høyre. Det er det som er regelen for akkurat det eksempelet vi ser på her.
Da er spørsmålet, hvor mange flytt må du ta for å komme til den andre brikken? Altså, hvor mange flytt må du ta for å komme derifra og dit? Det er spørsmålet. Svar. Vi har noen forskjellige steg, altså steg opp og steg til høyre er fundamentalt forskjellig, og derfor så er det der disjunktantagelsen som vi har for den spesielle summasjonsregelen i kombinatorikk oppfylt. Da gjelder en summeregel som vi har sett på, og da er antall flytta er 3, for at vi må gå da, ser du, 1, for at vi må ha 3 steg til høyre, og så må vi gå herifra 5 steg opp, og da har vi 5 og 3, som er totalt da 8 steg. Så for å komme oss derifra og til dit, så må vi da ha, som sagt, 3 steg til høyre, og 5 steg opp, totalt 8 steg, når dette er den regelen og situasjonen vi ser på i dette eksempelet. Altså, høyre og opp er fundamentalt forskjellige steg, som gjør at de er disjunkte. Da er det bare en ren sum. Så hva skjer om A og B ikke er disjunkte? La oss se på et eksempel der situasjonen blir litt mer komplisert. Eksempel, deling av tall som et antall tall som deler på 2 eller 3. Hvor mange tall mellom 1 og 10 er delelig med enten 2 eller 3? Svar. Delelig med 2. Hvis vi da ser at vi har da at det totale utfallsrommet, om du vil, er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Det er altså det totale utfallsrommet. Og hvor mange er delelig med 2 da? Jo, 2 er delelig. 4 er delelig med 2. 6 er delelig med 2. 8 og 10. Så A er da en delmengde av omega som består av de tallene som i omega som er delelig med 2. Så hvem er så delelig med 3? Jo, det er da 3, 6 og 9. Det er bare de tallene som er delelig med 3 av alle tallene fra 1 til 10. Så da har vi A og B. Og vi kan umiddelbart legge merke til at vi har 6 her og der. Det er poenget som vi nå skal se på. Ha det i bakhodet når vi nå fortsetter eksempelet. Dersom A og B hadde vært disjunkt, dersom de hadde vært det, og da bruker vi da den spesielle addisjonssetningen dersom det hadde vært det, og da ser vi at den ser sånn ut, så vi bare da, det er en analogi, og da ser vi at A eller B er da lik kardinaliteten til A alene pluss kardinaliteten til B alene, så det er bare å plusse dem i de tilfellene der vi har disjunkte mengder, og den der setningen er da analog med den spesielle summasjonssetningen i kombinatorikk. Og da setter vi inn den, for det er at antall kardinaliteten til den her, altså antall kardinaliteten til antall element, altså kardinaliteten til A er 5, 1, 2, 3, 4, 5. Kardinaliteten til B, det er da 1, 2, 3, som er 3. Så da setter vi inn 5 der, og 3 der, og får totalt sett 8. Men det er da feil. Fordi at A og B er ikke disjunkt, det er poenget her. Så her er en fallgruve som veldig mange går i, at disse, vi bare summerer det, og så blir det feil, fordi at vi har ikke sjekket disjunkthet mellom disse mengdene her. Så la oss se på spørsmålet en gang til og gjøre det riktig. Nemlig, da ser vi at det vi gjorde i stad er åpenbart ikke riktig. Fordi at hvis vi har A eller B, så ser vi at da har vi det som da er delelig med 2 eller 3. Det er da denne mengden her. Og kardinaliteten til denne mengden her er altså da 7 stykk, for da tar vi bare kardinaliteten til den. Kardinaliteten til den, da betyr det at vi tar altså en mengde, som er en type matematisk objekt, og på en måte mapper det over til et tall. Og
Kardinaliteten husker vi var antall element, som var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så det er 7 element i A eller B. Så problemet er at antakelsen om disjunkte mengder er ikke oppfylt i dette tilfellet. Fordi at vi ser at vi har A-en her, og der har vi 6-eren. Og i B-en her så har vi også 6-eren. Så det er altså to ledd her nå som gjør at du har en dobbeltterning. Så 6 er både i delelement nummer 2 og 3. Så mengdene er dermed ikke disjunkte. Og da har vi at snittet, for dette er da snitt, eller om du vil overlapp, så overlappen mellom A og B, altså overlappen mellom A og B, det er tallet 6. Så det er tallet 6 her nå. Dermed så får vi følgende situasjon. Når vi skal svare på det spørsmålet her, så har altså 6 blitt telt to ganger. Det ser vi der og der. Vi har da, kan da i analogi med det vi har lært om i vedlegg A, der vi hadde den generelle addisjonssetninga, der vi sa da at eller, så var det A eller B, er det samme som A alene pluss B alene, minus den dobbelttellinga som vi har når vi har overlapp mellom to mengder A og B. Så i analogi med den generelle addisjonssetninga, så får vi nå den generelle setninga for summen i summeregelen i kombinatorikk. Så vi må trekke fra dobbelttellinga, og den her utgjør dobbelttellingsleddet. Så da får vi kardinaliteten til A eller B er samme som kardinaliteten til A alene pluss kardinaliteten til B alene minus kardinaliteten til snittet, altså som er og. Så dette gir da sammenhengen mellom eller og i vårt tilfelle så vet vi at A-en er 5, kardinaliteten til B er 3, og så husker vi at A snitt B, det var da 6, men det betyr at kardinaliteten til A snitt B, det er da lik 1, fordi at det er bare ett element her nå. Så derfor så ser vi at den karen der, den er da lik 1, og derfor så får vi da 5 pluss 3 som er 8 minus 1, altså 7 er svaret. Så da ser vi her nå at dette er det riktige svaret, og da ser vi at den generelle addisjonssetninga, den gjelder på en måte alltid. Alltid, eller den gjelder generelt. Og med det mener vi så at vi trenger ikke å ha noen forutsetninger for den skal gjelde. Vi trenger ikke å ha at mengdene A og B er disjunkt for de skal gjelde. De gjelder alltid og uansett. Dermed så gjør vi en formulering av den generelle summeregelen i kombinatorikk. Og da går vi bare rett på sak. Dette er summeregelen i kombinatorikk, helt i analogi med den generelle addisjonssetninga som vi lærte om i kapittel A. Vedlegg A i forbindelse med sannsynlighet, så er dette altså tilsvarende summeregel vi har, eller generelle summeregel eller addisjonssetning, eller hva vi skal kalle det, i kombinatorikk. Og du ser at det står ikke noe hvis at dersom er noe sånn her nå, så gjelder. Det gjør det ikke. Så denne her kan vi si gjelder alltid. Uansett om A og B er disjunkt eller ikke. Så det er kommentaren. Den gjelder alltid. Uansett om A og B er disjunkt eller ikke. Og det prøver vi å visualisere dette her. Så ser vi at her er det som representerer overlappet. Så det er klart at hvis det ikke er noe overlapp, da betyr det at det leddet her er lik null dersom ikke overlapp. Og det betyr da får vi den spesielle summeregelen. Så det er poenget med denne, at denne er generell. Og grunnen til at den spesielle har fått et eget navn, er at dette er så viktig, og spesialtilfellet er så viktig i mange situasjoner, at vi har spandert på oss et eget navn på den, selv om vi strengt tatt bare trenger den ene setningen her
For det at i det tilfellet da den her ikke overlapp, så jo den der lik null. Men likevel da, så det her så viktige eksempel at vi har dem i to separate setninger. La oss nå ta et eksempel der vi illustrerer den generelle summasjonsregelen i kombinatorikk, der vi ser på studenter som kan velge mellom tysk og fransk. Vi har totalt 25 studenter. Hver student kan velge mellom tysk og fransk. Studentene kan også velge begge fagene om de ønsker det. La oss anta at 17 av studentene velger fransk, og 15 velger tysk. Da er spørsmålet, hvor mange studenter har valgt begge fagene? Og nå kan vi begynne å tenke intuitivt med en gang, og bare sette inn tallet og få et raskt svar. Men her er litt av poenget, at vi nå skal sette litt på bremsen, prøve å bruke den formalismen som vi nå har utviklet. For hvis vi får det til nå i dette enkle tilfellet, så greier vi å bruke formalismen i de tilfellene det også er mye vanskeligere, og da er det kanskje stemme mindre med intuisjon. Så greier vi formalismen rundt dette her, så er vi i stand til å løse mye flere og mye mer komplekse oppgaver, bare vi forstår grunnprinsipper i det enkle tilfellet her. Så, la oss gå i gang. Svar. Vi definerer oss nå en mengde A, som er de studentene som har valgt fransk, og det betyr at antall studenter, altså kardinaliteten til den mengden A, er 17. Tilsvarende så ser vi at vi definerer oss en mengde B, som er en av de studentene som har valgt tysk, og her skal det vel stå 14, ja. Og da ser vi at den er kardinaliteten til B er 14. Så 14 skal det stå der. Så ser vi også at antall studenter A eller B, det er jo 25, for det er jo totale studentene i den totale universet, eller totale utvalgsrommet som vi ser på her nå. Så det å oversette det her fra tekst til matte, det er altså litt vanskelig, og den dimensjonen har denne oppgaven her. Men da har vi gjort den, den og den formaliseringen, og da har vi den, det uttrykket og den informasjonen i matifisert form som da er oppgitt i teksten. Jo, men da bruker vi jo da den generelle summersetningen for, som vi har lært i forbindelse med kombinatorikk. Og så snur vi på den her, og da ser dere at her er det eller, fordi at det er union, og her er det og, fordi at det er snitt. Det var det den generelle setningen sier, sammenhengen mellom eller og. Men nå bare flytter jeg den over dit nå, og den over dit, slik at jeg bytter om disse der, fordi at det er denne her jeg ønsker å finne. Så det er denne oppgaven spør etter. Oppgaven spør etter denne. Fordi hvor mange studenter har valgt begge fagene, og da er det denne og, altså snittet mellom de to mengdene, som oppgaven spør om. Og det er grunnen til at jeg gjør denne omskiflingen her på den matematiske ligningen min, og gjør den omskiflingen her på summeregelen for kombinatorikk. Og når jeg gjør det, så ser du at da ser vi at vi har her og der nå, og vi har her eller, men der vi i tidligere så hadde vi her og her hadde vi eller. Og som sagt, det eneste vi har gjort er å bare flytte om på andre siden og bruke vanlige matematiske regler. Vi bruker bare vanlig algebra. Og nå kan vi begynne å sette inn tallene, for da ser vi at vi har at A'en der er 17, B'en er 14, og vi har at A eller B, den er da 25. Så da får vi 17 her nå, som er den, og den her er da 14, og den siste her, den er da 25. Og da får vi da 31 minus 25, som er da 6 studenter. Med andre ord, det vi nå har funnet ut, det er hvor mange studenter som har valgt begge fagene, og svaret på det er 25. Her var det mange aspekter i en oppgave her som var viktige,
Og for å gjenta meg selv, da ser vi at vi tar den teksten her, oversett til matematikk, det er det vi kaller voksen statistikk, eller voksen matematikk, fra tekst til matte, og det er ganske vanskelig. Så vi måtte selv finne på notasjon A og B og sånne ting, men det er sånn vi må regne med også i det virkelige livet. Så måtte vi vite hva slags læresetning vi måtte bruke for å svare på spørsmålet. Jo, det var denne, fordi at det er denne oppgaven spør etter. Spør etter, og det er også en veldig vanskelig dimensjon i denne oppgaven her, at det er faktisk dette som oppgaven spør etter. Det er ikke enkelt å få med seg bestandig. Men hvis vi vet det, så bruker vi litt algebra som vi har lært om i matta. Og så til slutt setter vi inn tall, og til slutt så kan vi konkludere hva det betyr. 16 studenter er det antall studenter som har valgt å velge begge fagene. Da tar vi en oppsummering av summeregelen i kombinatorikk. Den spesielle summeregelen den er såpass viktig, selv om det er et spesialtilfelle av den generelle, at den har fått et eget navn, og vi har det da som en egen splitt i denne oppsummeringen her. Mens egentlig så hadde vi greid oss bare med den generelle summeregelen, for den dekker jo både det generelle tilfellet og det spesielle. Men fordi at dette er så viktig, så har det fått et eget navn, og vi ser på det også og formulerer det som en egen læresetning. Og den egne læresetningen, den gir det her at hvis det ikke er noe overlapp, så er A eller B, det er jo bare å summere antall kombinasjoner. Det var sånn vi så på det eksempelet med pizza og burger tidligere. Siden pizza og burgerschappene er helt forskjellige fra hverandre, ingen overlapp, så er det bare å summere antall vi har, og da finner vi antall kombinasjoner. Det forutsetter at snittet mellom A og B, altså ågen om du vil, eller snitt som vi bruker da i forbindelse med mengden, den er da den tomme mengden, ingen overlapp. Og denne setningen her, spesielle summasjonsregelen i kombinatorikk, den er da analog med den spesielle addisjonssetningen som vi hadde i forbindelse med, som vi kommer til å lære om i et senere kapittel i det kurset her. Så vi bare nevner det nå slik at vi ser sammenhenger og sammenhenger som kommer til å bli. Så ser vi den generelle summeregelen. Den er da gitt ved denne sammenhengen, der vi trekker fra overlappen, og den er da analog med den generelle addisjonssetningen som vi har da i forbindelse med sannsynlighetsteori, og den generelle da, den gjelder generelt, altså den gjelder alltid, uansett da om A og B, mengden A og B, overlapper eller ikke, så gjelder den der.